Det skal slås noen slag. Det kan jo skje. Nå da, Anders Vem Hagen med Pocket S nede på 14.000. 16.000 ned for dagen. Håper på å kunne få tilbake litt av det i denne hånda. Nordnes tenker litt med dameknekk. Trise har 5-4 suit. Syner. Sterk kast til lilleblind. Skåtheim S9 storeblind. Slipper disiplinert den. Liker egentlig det. Det er oppspill og syn. Og skulle han treffe der Skåtheim, selv om han får en god pris. Hvis han treffer 9 rett S, så aner han jo egentlig ikke hvor han står. 8, 6, 9, ja, 10 i flopphagen. Klart best. Risa har et hulldrag til strid, men skulle han fylle det hulldraget, så vil det jo være høyere strid, som er både oppnåelig og ikke usannsynlig. Det er ikke mange patcher jeg ville gått med frivillig, men den kunne jeg. Et tusen fra Hagen. Og Riese høyner med hulldraget. Går til 2600. Får vel det til å se ut som det er for verdi, Jon Arne Riese? Ja, i aller høyeste grad. Hagen syner. Som parrer bordet på tørn. Hagen sjekker. Riese byr 3500. Hva spirer og gror i Hagen nå? For Hagen har jo 11.000 bak her. Syner han de 3500, må han bekymre seg litt for hva Jon Arne Riese gjør på river når den kommer. Og det nærliggende å tro er jo at Riese har valgt en linje her som gjør det veldig sannsynlig at han kommer til å sette Hagen all in nettopp på river. Hagen finner synet der. Tier, dobbeltparret bord. Hagen sjekker. Hva gjør Riese? Skal du representere den tieren da? Ja, han kan reppe åtteren også i utgangspunktet, så dette her er jo fryktelig vanskelig for Hagen hvis Riese setter av mål inn nå. Det er jo det han har lagt opp til med linja. Det er det han har sagt til Hagen at jeg kommer til å gjøre det. Så er det bare den siste kula da, å fyre den. Og se her. Dette her kan til og med fungere. ...6500 setter Hagen riktignok ikke all in. Og se på Anders Vem Hagen. 9. plass i fjor i main event. Dette her er fryktelig tungt. Og det skjønner jeg godt. Riese har valgt en veldig overbevisende linje her. Jeg sitter og lurer på hva jeg hadde gjort hvis jeg var Hagen nå. Jeg tror jeg hadde kastet, og det tror jeg faktisk Hagen kommer til å gjøre også. Vanskelig å frigjøre seg fra den tankegangen, for jeg har jo sett kortene, men jeg liker linja her. Ja, Hagen har fortsatt 7550 igjen. Det er det som gjør dette her også veldig, veldig kredibelt, fordi Hagen har nok sjetonger til å kunne fortsette å spille turneringen, selv om han kaster her. Og syner han, så vil han være i veldig god shape. Da vil han være oppe på nesten startstack igjen. Og se her, han har brukt 1 minutt nå. Det skjønner jeg godt. Setter maks press her nå, Riese.
ser vi linja da. Hagen høyner før flopp, Riese syner. Hagen byr flopp, Riese høyner til 2006. Hagen syner, så parrer bordet seg på turn. Hagen sjekker, Riese byr 3500. Det et verdi det lukter jeg vil ha verdi av. Hagen syner, og så får han denne her i fleisen på river. Vi vet jo at Riese sitter med 5, og så syner han! Hvordan tryller du fram det synet, Hagen? Oi, oi, oi. Det jo et riktig syn! Men all ære til John Arne Riese for forsøket.